Hallo, og velkommen tilbake til dagens stream, tenkte jeg å si. Velkommen. Jeg skal stream i dag. Jeg er kjempegod på introen. Jeg lover. Jeg er proff. Håper dere har det fint. Jeg ser pizzagutta her. Du får si ifra i chatten om du hører meg. Og hvis du ikke hører meg, så er det ikke så veldig mye å skrive i chatten. Ettersom du ikke hører meg. Jeg kan forstå utskrive meg lenge. Sånn. Salomonsen her også. Velkommen skal du være. Så koselig å se deg. Så, jeg vet ikke. Jeg har puttet en ting i håret mitt, men jeg kommer sikkert til å rive den ut ganske fort, for jeg liker ikke å ha håret bak ørene. Og det kan jeg ikke når jeg har denne tingen i. Eller jo, jeg kan putte håret bak ørene og sette den i, men det er litt sånn, jeg vet ikke. Hvordan har dere det? Begynner dere å bli like tullet som meg? Eller går det fint? Kanskje dere er mer normal enn det jeg er? Det kan jo være. Hei, militanten, forresten. Håper du har det fint, du også. Ja. Jeg tenkte å si at vi må vente på laptopen min, fordi at det har vært sånn standarden de siste 3 streamene mine. Men jeg har tenkt fremover i tid i dag, så jeg har faktisk skrudd den på før jeg begynte å streame. Så den er allerede klar. Jeg har chatten mange plasser. Jeg kan se den 2 plasser på denne skjermen, og så 2 plasser på laptopen. Så det er litt overkill, kanskje, akkurat nå. Men jeg tenkte at jeg ville begynne streamen med å bare sette og jobbe skit. som jeg også har vært i standarden de siste gangene. Må jeg ordne meg te eller vann? Jeg har te her oppi, den er iskald. Den har stått siden i morges, men den er enda godt drekkende. Jeg er veldig glad i kald te. Ikke iste, for så vidt også iste er godt. Men veldig ofte så ordner jeg meg te, og så glemmer jeg den av, eller gjør andre ting, og så plutselig kommer jeg tilbake mange timer og bare, ja, jeg har te her. Jeg har også kjøpt meg cola. Så det er greit. Jeg har også kjøpt meg påskeegg, så jeg lurte litt på om jeg får lov til å ete et påskeegg før vi starter. Jeg har veldig lyst på påskeegg. Har stort sett begynt å slutte å høre på grunn av at det tar så mye energi av meg. Jeg må fokusere på å tilpasse energien min. At jeg har måtte slutte med noen og heller fokusere på sosialisering og så videre på andre måter. Det er jo forståelig. Jeg håper at noen av dere i chatten kan holde han pizzagutt up to the loop, tenkte jeg å si. Kan man si? Up to date? Kanskje mer logisk. Så han får med seg noe hva vi snakker om, i alle fall. Sånn som militanten nettopp gjorde. Hei Dino, og hei Marius. Håper dere har det flott på denne tirsdagen. Spørsmålstegn? Tirsdag, ja. Ok, greit. Så ja. Jeg venter ikke på svar når det kommer til påskeegg. Jeg bare tar et. Så ja. Jeg gjorde veldig mye med sminken min i dag. Jeg vet, dette er veldig sånn jentått. Men jeg ville ha en veldig sånn lilla look. Og så kommer jeg og ser på kamera, og jeg vet ikke, ser dere noe lilla over øynene mine? Jeg vet ikke. Det som er kjekt med briller da, har jeg funnet ut at hvis du er ræva til å sminke deg, så skjuler brillene det. Det gjør det litt mer sånn, det ser litt mer greit ut. Det er et hint av lilla. Ok, ja, men det er bra. Og det er ikke påske ennå. Ja, men jeg har spist påskeegg de siste 3 ukene. Det har vært sånn desserten vår, mer eller mindre. Så vi har kjøpt 1 pakke, og da har vi 2 pakker hver. Det funket egentlig med håret bak ørene. Jeg vet ikke hva jeg også har omvistet. Så det jeg liker å gjøre, jeg tror de fleste gjør det her, de bare et av tuppen, kan man si det? Nom, nom, nom.
Skal vi se. Militanten skrev, jeg kan... Nei, jeg driver og rydder litt her, men jeg kan sikkert ta en tur innom min jønne for å se kort hva Hilde driver på med og har sagt. Det høres bra, militanten. Du er flink til å være tolken min. For å si det sånn. Og militanten sier at han må skaffe seg briller, fordi at han er elendig til å sminke seg. Det er veldig lurt, det. Men vent til liksom, vi er ferdige med å distansere oss ifra folk, da. Jeg er veldig glad for at jeg skaffet meg briller og sånn der 2 uker før alt det her startet, fordi at jeg så dårlig at jeg gikk med konstant haupinn. Jeg har litt haupinn ennå, men det er mye likere etter at jeg skaffet meg briller. For jeg så pass dårlig at jeg skal egentlig gå med briller hele tiden. så ja. April snar. Nei. 31. mars snar, mente jeg. Prøvde å lure oss, Dino? Eller var det jeg som, jeg vet ikke, prøvde å lure dere? Jeg lurer dere jo litt da, for jeg spurte om jeg fikk lov til å gjøre et påskeegg. Men jeg hadde allerede bestemt meg egentlig før jeg spurte at jeg skulle gjøre et påskeegg, så. Nam. Og hvis det er noen her som har løst på påskeegg, men som ikke har, så er det synd for dere. jeg kan være tolken fra 2005 eller 2019-filmene. Hvordan film er det? Er det en film som heter Tolken, og så er den liksom gjort 2 ganger, eller er det... En film som heter 2005, og så en som heter 2019. Jeg vet ikke. Jeg har sett veldig lite filmer de siste årene. Jeg tenkte at jeg skulle bruke mars til å se alle filmerne jeg har i bokhylla mi. Fordi merkelig nok så er det sånn her, halvparten av de filmerne jeg har jeg ikke sett før. Men så likevel har jeg dem. Liggende. Ja. Blant annet de japanske filmerne. Jeg har, eller den ene ligger bort på der, for jeg driver på med et prosjekt. Men jeg har, skal vi se. Fra Vindenesdal. Åh, så mye gjenskinn overalt. Så fint. Men ja, jeg har den. Jeg vet ikke helt hvordan man sier den. Cicero og heksene. Jeg vet ikke helt. Skulle ha hatt litt mindre lys her, men. Og så har jeg Totoro, og den har jeg hørt mye bra om. Og så er det en... Jeg klarer å se den herifra, da. Katteprinsen, tror jeg. Om jeg leste rett. Muligens. Noe sånn der. Så de 4 filmene bør jeg se. Og så har jeg... jeg har noen andre også. Jeg har kjøpt E.T. Den har jeg for så vidt sett tidligere. Men jeg har lyst til å se den igjen. Så har jeg Bad Lieutenant. Som jeg har hørt en sånn... En så dårlig film at den er bra. Så vi prøver oss på den nå. Så ja, godt valg av filmer, Hilde. Det var helt tilfeldig, for når jeg bodde oppe i Tromsø, så brukte jeg å fære innom platekompaniet, for jeg er veldig glad i musikk. Og så så jeg at de hadde japanske filmer der. Og det var veldig nytt for meg, fordi at jeg har alltid sett på sånne anime som noe man må lete etter for å kunne se her i Norge. Og så plutselig så hadde de sånn der, jeg tror det var 6 ulike filmer, eller noe sånt der. Og så var de ikke så veldig dyr. Så jeg bare kjøpt 4 av dem. Og så etter det, så har jeg egentlig bare glemt av dem. Så, ja. Jeg får se dem mens jeg tegner, eller noe sånt, tenker jeg. Og nå som gubben er borte, så kan jeg også koble på høytalerne.
å se film sånn i stedet for å ha dem i ørene. Fordi at når han sitter og holder på med sett, liksom, og jeg sitter og holder på med mitt, så er det litt dumt om jeg sitter og hører på film, liksom, og han også hører filmen. Så ja. Jeg er faktisk sponset i dag. Det tenkte jeg at jeg skulle si i begynnelsen til streamen. Det har jeg helt glemt av, men jeg har ikke begynt å spille enda. Så vi sier at det er godkjent. Jeg skal spille et spill som heter Iron Danger. Og det har jeg fått sponset. Det vil si at jeg har fått spillet gratis mot at jeg lager en stream/video hvor jeg prøver ut spillet. Og det er egentlig alt de krever av meg. Det er ikke noe krav om at jeg skal være positiv, eller at jeg ikke kan påpeke noe negativt, eller at jeg skal skjule problem hvis det er det, og sånn. Ja. Så, alle mine meninger er mine egne, og sånn. Men, jeg bruker å være for så vidt ganske positiv, uansett når jeg spiller svel, da. Jeg vet ikke om dere har lagt merke til det. De får liksom sånne her Hildur-tester når jeg har prøvd å liksom konkludere på slutten. Selv om det spillet kanskje har følt ikke var helt bra, så har jeg alltid liksom prøvd å finne noe positivt med dem, på et vis. Jeg tenker alt har noe positivt med seg, så jeg blir å si negative ting, men jeg også sier de positive tingene. Og Vovmar, den soppen, spør hvordan i søren jeg ble sponset. Jeg skal ikke si noe. For jeg har veldig lyst til å svare noe frekt. Jeg så hva du skrev, Vomar. Du skrev soppen med store bokstaver, og så frekt, eller noe sånt der, og med caps lock. Ja. Det er sånn her, det var sånne ting vi brukte å si til hverandre på barneskolen. Mopp, og husker jeg vi brukte som noe negativt. Du, din mopp, ble jeg sånn. Uff. Militanten savner Hildur Tester. Bra at de er tilbake. Jeg vet ikke, det her er jo ikke en sånn Hildur Tester, da. Det her er jo mer en sånn... Åh, ja, du sa, unnskyld meg, ikke så frekt. Ok. Men, uansett. Hva hadde jeg tenkt å si? Når jeg er tilbake i juni, så blir jeg jo fokusere litt mer på Hildur Tester. Så, ja. Dette er mer Hildur blir sponset somehow. Ærlig talt så vet jeg ikke hvorfor jeg har vært sponset. fordi at det er det samme kompaniet som har kompaniet. Samme bedrifter som har kontaktet meg tidligere. Så de har sponset meg med Boruto Drama. Det er togspillet som jeg og Militanten og diverse folk var og spilt. Hva det heter? Unrailed? Var det ikke det? Og så det er et spill til de har sponset meg. Det er det der overlevelsespillet. Som faktisk var litt morsomt. Jeg tror kanskje Unrailed var min favoritt da. Se, nå. Dette irriterte meg. Hvis jeg bare søker på YouTube. Miss Hildur 90. Sponsert. Tror dere det kommer opp? Vel, nei, ok, greit. Dette må jeg finne ut av. Så ja, altså, jeg synes det er litt morsomt. Sånn som det her spillet som jeg skal teste ut i dag, da. Jeg laget til et finsk selskap. Og de har vist brukt en god del finsk, liksom, sangen og folklore og sånn der. I selve spillet, da. Så det synes jeg er kult. Cryofall var det første spillet. Så Cryofall, Barutrama,
Unrailed. Og nå det her spillet da. Cryofall, ja. Har en video ute på kanalen. En sånn overlevelses... Altså, det er jo ikke sånn AAA-spill. Men jeg synes egentlig det er greit, fordi at de får så mye oppmerksomhet uansett. Jeg liker mer sånne indie-spill og spill som kanskje ikke får like mye oppmerksomhet, som likevel kan ha noe skikkelig gullkorn, sånn som Barutrauma, hvor jeg og han all febrilsk drev og styrte et romskip. Det var skitartig. Vi plagde så gære. Det var fantastisk. Og Unrailed synes også var kjempeartig. Og det første spillet, som jeg ikke... Cryofall. Ja. Det tror jeg har vært enda artigere hvis man har spilt flere sammen, da. Flere sammen. Det er et ord jeg har plukket opp her, jeg har flyttet til. Det spilte bare alene, da. Men det var liksom morsomt, da. Så ja. Det beste med påskeeggene er det hvite. Vanlig. Sjokoladebil er som så kjedelig i forhold. Jeg tror det er konsistensen, da. Sånn helt egentlig. Nam, nam, nam. Har dere noen gang sett sånne der mukbang-videos på YouTube? Det er litt sært. Man har sett og ser på folk som et masse mat, liksom. Jeg lurer på om det kanskje er fordi at man selv ikke kan ete så mye mat, for at man eksploderer jo til slutt. Men at man liksom lever litt igjennom de YouTuberne og liksom ser på at de et, og så liksom får den samme følelsen. Jeg vet ikke. Det er en sånn rar ting. Det er litt det samme som ASMR. Er det ikke det det heter? Det er jo en sånn rar ting i mine øyne. Fordi at... Jeg vet ikke. Til meg så er det mest bare freaky. Når folk liksom går helt inn i mikrofonen og bare... Hallo, i dag skal jeg klippe håret ditt. Ok, men da begynner vi. Liksom sånn der. Det friker meg bare ut. Mens noen synes at det er fryktelig behagelig og kan søvne på det og sånn der. Mens jeg bare friker ut. Dette er ikke det jeg signet opp for, altså. Omar, hva du har signet opp for, da? For jeg må nesten få ete opp påskeegget mitt før vi begynner. Eller var det at jeg kviskra? Jeg kan ikke søvne til stemmen din, Hilde. Du er ikke mattelæreren jeg hadde. Oh, wow. Ikke lov med påskeegg nå. Jo, pizza, gutt. Det er det. Jeg kan ordne masse sirkler i spillet, Omar. Jeg tror det blir lite firkanter, da. Faktisk. Jeg tror at det er ikke Minecraft. Jeg tror det her er kanskje tredje boksen med påskeegg jeg har spist i år. Så ja. Gjør med det hva dere vil. Må bare unfollow meg og bannlyse meg og politianmelde meg. Jeg vet ikke. Jeg vet ikke. Er noen av dere sånn at dere blir irritert når dere hører noen et i liksom en mikrofon? For sånn er jeg. Hvis jeg setter at med noen, og de lager etelyder, så går det helt fint. Men med en gang at det er gjennom en mikrofon, for eksempel på Discord, da er det fryktelig.
jeg har en kompis jeg ikke skal nevne med navn. Alf. Som brukte å et potetgull mens jeg snakket med han på Discord. Jeg raged så hardt. Men jeg tenkte liksom, kanskje er det noen som sitter og hører på meg nå og bare, å nei, etelyda. I så fall beklager jeg. Jeg er glad i dere likevel. Er det noe jeg skal smatte skikkelig? Nei. Hvor må jeg skrive? Jeg bryr meg ikke om å høre på folk som spiser på mic, men jeg hater at folk hører meg spise og mute meg hele tiden. Vel, det er for så vidt greit da. Kanskje jeg bare skal mute meg selv nå, og bare sette og et i stillhet. Vet ikke, skal jeg et resten? Bare sånn. Jeg vet ikke om jeg får plass til alt det lille munnen. Det her var et dårlig valg. Å, så søtt. Bastestream, Hilde som spiser uten lyd. Japp. Jeg ble litt lei av å gjette, så jeg tok halve egget til munnen. Jeg ble litt for søtt. Herregud. Hva dere har gjort denne uka da? Jeg vet det bare tirsdag da, men hva dere har gjort i helga? Har dere gjort noe spennende? For det har ikke jeg. Jeg prøver å tenke hva jeg hele tatt har gjort i helga. Jeg vet ikke. Det har vært syk og skremt folk vekk fra Discord-serveren din. Så lenge det ikke er min Discord du går igjennom og skremmer folk, så går det greit. Så ja. Jeg håper du er freskere nå, da, Bommar. Jeg tror hjernen min stoppet opp der. Et sekund. Jeg har sett mye på YouTube, da. Det er helga her. Jeg har begynt å se på sånn videoer med folk som er psykisk syk. Og man kan jo liksom tenke angst og depresjon og sånn er ganske sånn vanlig. Men så begynner man liksom å finne folk som har flere liksom personligheter i samme kroppen. De definerer ikke som personligheter, men det er mer liksom, jeg vet ikke hvordan jeg skal forklare det. Jeg husker ikke hva det heter en gang heller. Skal jeg sjekke det? Skal vi se? Ok, skal jeg... vent. Jeg må kopiere opp hva det heter, tror jeg, for jeg får ikke til å si det. I hele tatt. Og jeg vet ikke hva det heter på norsk. Det der. Som jeg skrev i chatten nå. Det er veldig interessant da. Men det var veldig trist på et vis, for det er skapt til at folk har hatt trauma i barndommen, rett og slett. Pizza driver og advertiser deg på Discorden min. Wow. Vel, hvis du har regler imot reklamering, da over meg, så kan du jo banne. Nei, uff. Du er så snill, Vomar. Vet du det? Jeg tror du er den snilleste soppen jeg vet om, i alle fall. Så ja. Jeg vet ikke, så kan vi begynne å spille. Jeg har ikke prøvd det i hele tatt.
Så kanskje er det ræva. Det jeg er mest redd for, er ikke at spiller ræva, men at jeg er ræva. For jeg mistenker kanskje at det kan være litt vrient. Og dere vet, jeg er ikke så veldig flink på sånn pøsselgreier og sånn. Jeg må nesten vri skjermen litt, sånn at dere ser de gullerøtterne jeg har skvisa inn imellom bøkene mine. For på grunn av det bokprosjektet jeg har, så er det litt sånn tomt i bokhylla. Det er litt sånn der tomrom, så jeg har puttet et par gullerøtter inn i der. Som man selvfølgelig gjør. Nå er det store spørsmålet mitt om jeg skal være her oppe, eller om jeg skal være der nede. Jeg liker meg best her nede, så. Men vi får se hvordan det blir med spillet. Vi har lyd på. Blant dem som faktisk har den sykdommen, så er der filmen Glass ganske hata. fordi at det gjør at de virker litt som monster. Så jeg vet ikke helt. Det er ikke helt ideelt. Kan man si? Det viser ikke realiteten til hvordan den sykdommen er. På et vis. Våmer en freks opp. Sant, sant, sant. Veldig sant. Jeg har også litt ondt i halsen for det. Men jeg tror det er fordi at jeg har snakket for mye. Loading. Ok. Så hvis noen ikke har fått det med seg nå, så er dette et sponsorspill. Jeg har fått det gratis, mot at jeg lager innhold i det. Hvorfor får jeg ikke lov til å scrolle ned på Twitch-siden min? Jeg vet ikke. Jeg må prøve å flytte skjermen litt nærmere, så jeg ser chatten litt bedre. Så gjør sånn. Jeg zoomet inn litt, så har vært skjermen kjempestor. Så ja. Jeg går ut ifra at vi får opplæring i kontrollene. Ja. Hvordan er lyden forresten? Synes dere at lyden er grei i forhold til meg? Eller er den litt for høy for dere? Den var litt for høy for meg, men jeg kan jo bare justere dem i øretuttelutene, så det er ikke noe problem. Vovmann. Du har også blitt kalt for trollmar, Vovmar. Så ja. Men ja, lyden i spillet, er den greit? Her er det reklame for Unrailed. Jeg er ganske sikker på at det er samme folka som har laget alt det her. Det har blitt kalt mange ting. Sånn som sopp. Mamma Markus. Så søt. Ok, ingen klager på lyden, så jeg satser på at den er ok. Ja, har vi egentlig streamet lenge? Jeg føler jeg har suttet her i evighet og bare snakket. ¥31, ja. At ease, quartermaster. Now my steward has informed me that the entire Blessed Water garrison died in the line of duty against the Northlanders, leaving you the sole survivor. Is that correct? Yes, sir. The Northlanders took many slaves, civilians primarily,
but it may well be some of my comrades were taken alive. I'm afraid any possible captives are to be written off. Queen Lohi works her prisoners to death quickly. By now, all those taken are surely either in her slave camps behind the gates of Northland, or lying dead somewhere along the way. Yes, sir. I understand. My report, sir. Let me just compose my thoughts. Go ahead. Start from the beginning. They attacked under cover of night, sir. Firebombs cast from beyond the town wall. And right after that, the shock troops swarmed in through the shattered castle gate. I didn't even have time to don the armor. But before I knew what was happening, half of us had already been killed. Slow down, Quartermaster. I've never seen the like before, Lord Amphia. Black iron soldiers with swords and sledgehammers bolting onto their bodies. And that's not the half of it. The giant smoke belching harnesses, 12 feet tall, and spraying flaming oil. We never stood a chance. I escaped the castle with Kipuna, and we made it to the boat, and then we... Halt. Your report is incoherent. Quiet down for a while. Now, you were attacked by the Northlander army, and the castle was overtaken. You mentioned Kipuna. This is the civilian you brought with you, correct? Yes. Yes, sir. Kipuna? Don't be afraid, girl. Come forward. Oh. Okay. Orbit the game view around Kipuna by performing a right mouse click drag. Okay. Zoom in and out by dragging up and down in the game view with the right mouse button. Okay, so zoom in, zoom ut. Ui. Hun har noe i brøstet. Jeg tror hun kanskje bidrar til noe. Men ja, går jeg med venstre? Ja, ok, greit. Jeg har den andre fyren da. Jeg kan snakke med han. Ok. Vi må finne rett vinkel for å snakke med han. My lord. Don't be afraid. It's clear you've gone through far greater dangers than just talking to an old man. You're safe here, Kipuna. The city of Kalevala is the greatest men have ever built and well defended from Lohi's legions. But your injury is quite astounding. How, with that object embedded in your chest, are you still alive? The healer of Broomhead, my lord. I would have died without her, I'm sure. And she's the one who taught me magic. The healer of Broomhead? Figure from fairy tales. And she taught you magic. I see. Kipuna, you must tell me all. Please start from the very beginning. Oh, okay. Jeg tenkte jeg måtte gjøre noe. Right click mouse. Right click mouse on enemies to see their stats. Okay. Okay. If no action is selected, left mouse click button will walk to desired location and pick up consumables and right click. And right will examine highlighted items. Press the Alt key. To highlight interactive items and enemies. Okay. Så sånn her beveger vi dem, det kan vi. Vi kan ikke gjøre noe med ovnen, vi kan ikke gå og legge oss. Okay, vi kan ferdig ut. Plukke opp fisk. Vi kan gå ut den døra der. Vi kan fære og... Ok,
Kippener, are you in there? Can you hear me? Sammy. I'm here! What's going on? I smell smoke! There's debris blocking the door. I tried to move it, but it's too heavy. Can you force it open from your side? I can try! I will tro det enklere for deg enn meg, men okay. Click on an enemy or unbreakable object to move a basic melee attack. Okay. Der. Kippener, you're unharmed. Well, yeah. Jeg har vært stengt inne her, så. Is it the mill again? We're under attack. Come on, run. The castle must still be safe. Who's attacking us? Okay, spring. Oh shit. Help! The bridge just blew up. Northlanders, quick. Let's go through the marketplace. Come on. Okay. I fell after that, Sammy. Oh shit. Ja, det går bra. Follow me. Oh. Spring. This way. Oh. Cutscene. Oh no. Right through me. I'm wounded. No. That's not right. I'm dead. Kibuna, this is not how you die. I've already died. This thing, it's pierced my heart. That cannot be helped. But if you never fell, the thread never broke, and there is a way for you to live again. I don't understand. Who are you? Shush now. I will help you wind back the frayed thread. Turn the spindle. Gently now. Okay, her er den tingen jeg er litt spent på. Fordi vi kan nemlig skru tilbake tida. The timeline faktisk, is at the bottom of the screen. It's divided by 14 heartbeats. 0,5 second per beat. The blue rectangle is the timeline. The blue rectangle on the timeline is your current time. Your actions are recorded on these heartbeats, so you can freely move back and forward in time and change them. The long red action on the timeline is the damage you received from the impact. Click anywhere on it to rewind back all the way to the moment before you fell. Okay. Hvordan slider jeg her da? Eat fish. Jeg trodde jeg bare måtte trykke på den. Jeg må liksom... Use the spacebar or the hourglass button on the action toolbar to enter, exit, trace. Trance! Jeg trykte jo her da, men jeg ble jo zoomet og ned helt hit. Ok. Kan jeg gå her i stedet? Tony, hva er det ting i din kjøst? En piece of shrapnel. It's glowing red hot. It hurts. I don't understand. Can you still run? I was in a cave. Just past that market square. We can make it to the castle. I can't feel my chest. Okay.
child. Again, you have erred. Good job. Am I dead? You are in a deep trance. Step backwards to life and find another way. Okay. Okay, so trance is automatically activated during combats. Dodge, okay. Apply the dodge action on the heartbeat that you receive the damage to keep Kipuna alive. In addition to clicking on the timeline, you can use the mouse wheel and set or axe to move back and forth. Okay. Så där. Så jag ska nu trycka dodge. Den vän. Oh my god. Och så kan jag ut av trans. Oh, okej, okay, rätt. Låt oss dodge här då. Den ser ut som den färd en vän, så vi dodger sånt. Det er mye å lese når man først leser om man skal lære seg det her, men... Oh, shit! Oh! Vel, han er død. Kom igjen, Sammy! Follow me! The castle, we made it! Vel, jeg tror vi er fødsa uansett det, men... Well, men! This castle looks pacified to me, aside from that straggler. Too old to fight back in. Definitely too old to be of any use as a slave. I'm gonna kill ya! Let's head down. Tally the prisoners. What are you waiting for? Come here and join! Once the cleanup's done, we'll assemble at the city gate. Marshal Kokok will want them branded without delay. You'll never take Calavera! We'll drive you back north all the way up Lao Heeskirt. And then... That old lout won't stop interrupting me! Clean up crew, you take care of him! Everyone else, move out! Han var tydeligvis for gammel, så... jeg har jo spilt i kanskje... Hva, 10 minutter? Eller noe sånt? Skal vi se på uptime? Ja, sånn 12-13 minutter. Det er bra, det er tekstet her, så Pizzagutt får med seg. Jeg orker ikke å skrive alt. Det er bra. Litt av en introduksjon til spillet. Ja! Jeg må jo si, jeg synes det er ganske spennende, da. det er mye å sette seg inn i, da. To perfect your timing, select the skill you wish to use, then use the mouse wheel or X key to move time until you see the perfect occasion present itself. The full action length and activation points are previewed on the timeline for the selected skill. Okay, so... Yeah. Incoming damage timing is displayed as a red X on the timeline. In order to avoid damage, place a block command on the exact heartbeat the X is on. If the X is in the middle of a multi-heartbeat action, use the wait action to overwrite the long action so you can place your defense in a proper heartbeat. Naturally, you need to let the damage in and rewind before you know when to block. Yeah. Instead of a block, you can also interrupt the enemy that inflicts the damage with an attack of your own. With an attack skill selected, a ghost diamond indicates the point of in time when you will inflict damage. If the diamond is placed before the X, you may be able to interrupt the enemy and thus avoid being damaged. Okay. Vi har en topi. Hei, Sanus Joyful. Takk for hosten, forresten. Jeg var mett oppe i noe spennende skrer. Vel, han død. Kan vi bare la det her liksom
gå i real time, eller må vi liksom... Ja, ok, så der er det et angrep. Skal vi prøve å sparke den i stedet? Er det plassert der nå, eller må vi... Jeg er litt usikker, må vi sparke dem? Nei, men der er jeg jo ikke han. Jeg måtte velge en attack. Ah, jeg måtte trykke på den selvfølgelig. Ok, så det var for tregt. Kan jeg fjerne den? Hvordan fjerner jeg ting? Ok, hvis vi tar attack sånn. Nei, ok, greit. Jeg drept den! Dette er forvirrende. Ok, så der kommer det en til. Hun har veldig lite helse. Bare var bekymret for hun, for her er han... Skal vi bare kalle den for Ang? Jeg tror det. Så vi kan gå. Og vi ser liksom, det tar en heartbeat, to heartbeats. Skal vi la det fortsette, så vi ser liksom når han kommer. Så jeg tror hvis vi angriper han nå, okay. Garrison left. Yeah, you're badly hurt. Well, yeah. I thought I died. Listen, I've got to get to Calavera and warn Lord Anfield. To Calavera? The capital? Lohi is preparing an attack on the city of Calavera itself. If they can take the city by surprise, then all hope is... I've got to get there. I... My family has a boat. Ooh. Right. Can you navigate the bay? Yes, but... Good, because I'm rubbish at it. And somebody needs to get me to Calavera. So let's keep moving. Okay. Dere klager på at jeg ikke har fått med meg flere meldinger. Har jeg vært veldig fokusert, okay? Så jeg minner om RuneScape. Jeg vet ikke, jeg har ikke prøvd RuneScape, faktisk. Det gjør vel egentlig litt at jeg gjør vel litt noe med pause, egentlig. Men ja. Så ja. Vomar har gått og sett på Disney Cartoons. Ellers har jeg ikke... Jeg ser dere har drevet og diskutert litt om at... Liksom scam-mailer og sånt, men jeg føler det er liksom ikke helt relevant til det jeg holder på med, så hvorfor skal jeg svare på det? Så ja. Ok, så vi... skulle ta henne med til... Oi! Var det for at jeg var borte i... Åja, dead slave. Ok, så hvis jeg er borte i den, så kommer den opp igjen. Kom, følg meg, lille jente. Er det noe... Kleia. En død villager, kan vi gjøre noe med den? Kan stå på den? Ok, greit.
Är vi i combat? Och här är den för. Är vi här nu? Nej, vi bommar. Okej, grejt. La oss... Tingen är att jag vet inte hvordan vi tar bort ting på tidslinjen. Där, självklart. Det var stoppgrej. Och så hoppar vi ett tag fram. Och så tar vi kliv. Hvordan bommar vi där? Okej, grejt. Må vi vente ett tak til? Skal vi sparke den i scenen da? Det tok han ikke så mye skade til. Ok, jeg fikk... Men jeg fikk skade der! Ja, ok, det er bare for at den har flyttet på seg. Det beste vi tar... Taunt! Blokker. Ok, blokk. Bra. Så vi nå tar kliv. Hoho, han er død. Og så kommer det en fjott her bort på. Han var ganske treg. Ok, out of range. Greit. Jeg prøver å klikke med musene, men det funker liksom ikke. Må vi ta et tak til? Nei. Da får vi jo over den. Der, stopp. Ok, hvis vi venter en til. Timing er ikke min beste sånn ting, altså. Greit, han skader meg der. Så hvis vi blokkerer først... Og så... Oi, vi tok skade! Greit. Det er ikke noe vits i... Ok, så blokk. Og så... Der igjen. Jeg glemmer at vi kan liksom flytte. Han tok mye skade, altså. Kan jeg sparke han? Han ligger nede. Vi bør kunne sparke han nå. Ok, der ga han meg skade. Så i stedet for å gjøre det, så tar vi... Vente, en, ja. Blokker. Han har enda ikke slått meg, da. Jeg tror vi blokkerte en for tidlig. Jeg tror hvis vi blokkerer der... Ja. Og så slår han. Ok. Nå, det ser ut som han kommer mot oss igjen, sant? Skal vi se, Sanestral Full Say spiller her minnet ikke om den gamle versjonen av RuneScape. Så den som sa det må hinte til den nyeste versjonen, som jeg ikke spilte i det hele tatt. Det vet jeg ingenting om. Skal vi prøve å angripe han? Det kan hende det ikke funker. Nei, greit. Det funker ikke. Stopp. Blokk. Bang. Så. Ser vi noe der nede, er det flere slemminger. Vi kan gå inn der. Skal vi fære å utforske litt? Alt var det. Kan vi gjøre noe her borte? Nei.
Vi er nysgjerrig, ok. Her ligger det en død person. Jeg tror ikke det er så mye å hente her. Vi kan plukke opp en barrel. A barrel! Good! Ja, kjempebra. Ok, så vi må ned her. Oh shit, hei! Ok, skal vi prøve å bare... Vel, det var enkelt. Vet du ikke vet noe om det, for du sa nettopp at du ikke visste noe om RuneScape siden du ikke har spilt det. Det er så bra da. Du vet. Hva er det nå oppe her? Fuel can. Det kan kanskje være greit å ha. Vent. Vel, han er død. Åja, jeg bare er sånn trykk på feil knapp. Kom, jente! Hvorfor... Topi? Er det noe mer vi må gjøre her? Det var feil knapp. Den knappen skal jeg trykke på. Han vil ikke opp i båten. Oh, vi kan kaste ting. Vi kan også et brød. Kan vi snakke med henne her? Ok. Er det noe vi... Treng... Vi skulle nå bare følge henne til båten, da, ikke? Her var vi inne i stad. Det var jo ikke noe her å hente. Vi kan se her. Ok, Topi, du irriterer meg litt nå. Det sto inspekt her. Ok, så sånn døde han tydeligvis. Greit, la oss... Stop! More enemy soldiers. There's no other way to the pier. I'll try and. Det var ikke dit vi skulle. All right. I'll stay out of their way. Feil båt. Greit. Ok, så han der. Hvor? Oh! Villager! Vi må prøve å redde. Må vi ikke det? For vi kan ikke springe her, kan vi det? Ok, han kommer her. Ok, så han er i gang og skal slå. Greit. Kan vi slå han nå? Vi bommer kanskje. Ok, så hvis vi venter en. Og så angriper han. El, da er han død. Men det var en til her. Ok, han slår oss først. Det liker jeg ikke. La oss blokkere. Jeg tror vi blokkerte for tidlig, gjorde vi ikke det? Kan vi redde den personen? Det lurer jeg på nå. For hvis jeg går... Et steg til... Ok, et steg til...
Och så blockera. Och så angripa. Han törde lite. Kan vi angripa igen? Det kan vi. Jag tror nu så blir han att angripa oss igen. Han gick lite bort. Jag ska prova att angripa han igen. Prova att angripa igen. Okej, okay, han angrep oss. Så hvis vi kansellerer den, tar den, blokkerer. Så. Dreper fyren. Se! Villager, du er redda. Hva er vitsen med å angripe den? Å, det er noen inne her, er det ikke det? We made it! Nei, nei, helt knapp. Ok, så det er masse ting vi kan plukke opp. Jeg lurer på om det er basketene. At vi bare kan plukke dem opp, liksom, for å hive. Jeg vet ikke. Eller? Kan vi utforske dem, liksom? Oh no! Skal vi prøve å redde den personen? Hvorfor ikke kaste noe på han? Det var et godt spørsmål. Jeg tror han var litt for nært da. Men vi sto ganske lenge og ikke gjorde noe her. Vi kan ikke feile lengre bak, men jeg vet ikke. Ok, vi kan ikke redde personen uansett. Skal vi prøve? Ok, så det går ikke helt, fordi at den personen flytter på seg. Ok, blir det å treffe dem? Nei. Det står jo for så vidt hvor lang tid det tar. To heartbeats. Så en, to. Så han er oppe i trappa der. Hvorfor eksploderte den ikke? Må jeg gjøre noe mer med den? Åja, ok. Den bare blir placet. Den eksploderer ikke. Combustible fuel can. Det er vel samme greia. Så da må jeg sikkert slå på den, eller skyte den på noe vis. Så jeg tror ikke det er noe vits. Når jeg ikke kan gjøre noe avstandsangrep. For jeg tror ærlig talt at hvis vi skal da ta den, så blir vi jo eksplodere selv. Ok. Angrep. Vi begynner å bli flink. That's my home down there. My family's boat is nearby. Oh. Vel, det er brann her. Det er en fyr her. Hei, hei. Unnskyld at jeg bare springer i deg. Ok, så jeg synes oppe her i stedet. Vi kunne ha gått etter her. Skal vi prøve å bare angripe den? Vel, hun ble kjempeglad. Kan du sejle til Calavera? Jeg har aldri sejlet så langt nord.
but I'll sail it away from here. Good start. Let's go. Let's go. Ja, nå fikk jeg en sånn minnet av Scrubs. Se på den koselige båten. Er det noe vi kan tenke oss å stjæle her? Skill upgrade. Select a skill upgrade for Topi. Roundhouse kick. Earthquake. Charge into enemies. Wide block. Battle cry. Use the hammer's backspike for an unblockable attack. Så jeg tenker vi må gjøre noe med øksa hans så den blir bedre, fordi at jeg liker økse. Jeg lurer litt på Earthquake, for hvis vi har flere fiender, så har vi ikke noe spesiell måte å håndtere dem på akkurat nå. For jeg tror ikke den kicken vi har, at den liksom tar flere. Så her kan vi se roundhouse kick, mye bedre range, samme cooldown, samme speed, men så Earthquake og de her er ny. Vi har block, vi kan ta wide block. Da vil man jo kun blokkere flere fiender samtidig. Så det er jo også ganske greit. Jeg lurer litt på Earthquake, altså. Det høres litt morsomt ut. Det så litt morsomt ut, da. Spy Kit. Vi ser hvordan det ser ut. Ok, så han bare slår den med baksiden til øksa. Weaken armor, over greit. Charge høres litt morsomt ut. Skal vi se hvordan det blir? Ok, det så ikke så episk ut som jeg hadde sett for meg. Jeg tror det blir Earthquake. Sånn. Stakkars Kype nå har dødd to ganger. Topi har ikke dødd den eneste gang. Jeg brukte 31,5 minutt. Vi drept 10 stykker. Jeg vil ikke change. Der, continue, selvfølgelig. Så jeg trykker på results. Allerede er alt. Her, jeg vet ikke. Continue! If you hold down the shift... while giving a command to a character, blah, blah, blah. I should go and talk to her. Uff da. Kippene. Åh. Hun satt og er leise. Maybe you should lie down for a second. I can handle the boat for a little while. Oh, I've never seen an injury like that before. How are you still alive? I shouldn't be. I should be dead, shouldn't I? Maybe I am. Oh, no. Of course not. Just take a breather. You'll be fine. You'll... I won't. I'm getting weaker all the time. The river will always flow down to the sea. That's something my mother said. Things will always go the way they're meant to go. But they won't. She didn't know. My rivers run upwards, away from the sea. I'm not meant to be alive. Look, I know you're hurt.
But we can't give up. We have to get to Calavera. I won't last that long. It's already getting dark. And besides, everyone I know is dead. What difference does it make if I die as well? Now, listen. By Tuoni, maybe you are too hurt to make it. I'll have to get you to a healer. What healer? The healer of Broomhead. It's right across the strait. I can sail us that far. The healer of Broomhead? That's just an old story. So old. My grandparents heard it from their grandparents. No, she's real. Trust me. Just try to rest. Have you seen her? Well, No, don't worry about that. You're only trying to make me feel better. You know I won't last long. No, you'll see. It's all right. You're just being kind. I'll rest. Huh. Well, vi vet jo allerede at hun kommer til å bli healer, da. Så det ødelegger jo kanskje litt spenninga. Men må si, jeg liker voice actinga, spesielt han Topi. Hun har litt sånn her koselig stemme. Damn this boat and this lake, everything, and damn me, the stupid ox I am. The healer of Broomhead, the red witch of Broomhead. She's likely to eat the girl as to heal her, if she exists at all. Well, she better exist. I can't pilot this boat all the way to Calavera, but Broomhead's only just across her. Now, I can do that much. Okay. La oss kjøre båten. Jeg flink som drekk, tydeligvis. Topi minner deg om en av dvergene i Ringenes Herre. Ja, egentlig. Jeg tenkte litt på han Gimli når jeg satt og valgte hvordan egenskaper han skulle ha, tenkte jeg. Peninsula, er det som man sier? Across the strait from my hometown and blah blah blah. Jeg hater å lese engelsk, ærlig talt. In the stories, it's home to Mahis folk, and a traveler can meet a witch or become lost in the forest forever. Okay, Topi assured me he could get us to Broomhead. If I hadn't felt so horribly weak, I probably would have put up more of a resistance. We soon landed at Broomhead, trying to find a witch from bedtime stories. This is it, Kipuna. The healer's house is somewhere nearby. I can hardly walk. It may be too late for me. Just a little while longer. Once we get you patched up, we can get to Calavera and warn Anthea. Mm-hmm. Find the healer. Okay. Follow me. I lead the way. Det ser ut som en sti her. Bør sikkert holde hendene mine klar. Jeg skvatt. There's a door up there. There must have been a whole fortress. Ja. Find the way to the door. Ok. Hva er det der? Jeg vet ikke. My friend is hurt. Where can we find the healer? You won't need a healer. I'm a surgeon. In fact, I'll cut both of you open right here. Don't start. And I'll take that shiny thing you've got in your chest too. Come here, girl. No! Okay. Vi prøver bare å angripe han. Okay.
Alt for rask. Så vi venter et hack. Vi blokkerer for tidlig. Blokker. Skal vi prøve Earthquake? Det er kanskje ikke så lurt når han er så nært. Oh! Det fungerte faktisk. Greit. Oh shit, det kommer flere. Vi skulle ha spart Earthquake våres. Hallo! Hører dere meg? Ser meg? Det er veldig greit at det spillet her har en sånn funksjon at jeg kan spole tilbake. Jeg tror ikke dere mistet så mye. Ok, vi prøver å starte spillet igjen, så får vi se om det dukker opp til dere. For det står dere skal se liksom game capture. Der, nå dukker det opp igjen. Jeg vet ikke om dere ser det, men jeg har på meg kjole i dag. Jeg har tatt på meg kjole, bare for dere. Og hei, Tedro, forresten. Jeg glemte å si hei til deg oppi alt dere styrer her. Men jeg har sett at du er her. Og jeg er glad for at du er her. Skal vi se da? For det er det jeg lurer på. In trance you move one character at a time. Outside of trance you move both. This is it, Kipuna. The healer's house. Ok, jeg vet ikke om dere har fått med det her, så jeg kanskje ikke bør hoppe over det. Just a little while longer. Once we get you patched up, we can get to Calavera and warn Enthior. Follow me! Hvor var det dere datt ut, egentlig? Oh. Ok. Jeg skulle bare prøve, om jeg liksom kunne. Don't worry, og så sier han. I'll have to carry her soon. Sa jeg hei til deg i sted, Pedro? Kan jeg ikke huske en gang. Jeg er gammel og glemsk, ok? Look, there's a door up there. There must have been a whole fortress. Militanten, det var veldig lite hjelpsomt. Jeg tenkte liksom hvor jeg hadde begynt å angrepe dem her. Hei, hei! My friend is hurt. Where can we find the healer? You won't need a healer. I'm a surgeon. In fact, I'll cut both of you open right here. Han ser litt finsk ut. Gjør han ikke det? And I'll take that shiny thing you've got in your chest too. Come here, girl. No! No, ok. Jeg tror... For sist så prøvde vel den med en gang. Og da ramlet han bakover. Men kanskje vi klarer å drepe han? Før det andre kommer nært nok. Jeg vet ikke helt når er det han bak oss kommer. Ok, han er tot. Han bak oss har ikke kommet frem ennå. Hvis vi tar ett steg til, da kommer han. Så hvis... Wagon har følt meg. Tusen takk. Og velkommen skal du være. Jeg tror ikke jeg har sett det her før. Så det er jo trivelig. Kjem han til å angripe ho, eller meg? Tror kanskje ho. Ok, han kommer til å angripe ho. Jeg liker at han liksom spretter rundt omkring når du liksom... Ser ut som han breakdanser mer eller mindre. Men ja,
fokusere, Hilde. La oss ta et steg tilbake. Hvis vi nå... Nei, for vi biter og klarer å ta han samtidig med det earthquake-greia. For det er innenfor den ringen her. Vi kommer til å ta skade hvis vi prøver det her nå. Ja. Det går ikke an. Hvis vi tar den nå, da blir det for tidlig. Så det vi gjør er at vi tar og blokkerer han. Og så tar vi earthquake på han. Tok han noe skade i hele tatt? Ingenting. Han derimot fløy bort. Kan vi bare ta øksa på han med en gang? Ja, vi prøver igjen. Han kommer. Rekker vi å klive han? Jeg tror ikke det. Så vi prøver å blokkere. Der skjer det skade. Da blokkerer vi den. Og så tar vi den. Sånn. Og så skal vi springe og sparke han. Jeg vet ikke. Han er utføringen. Så vi venter et tak. Oh, han! Han gikk ifra å ligge. Jeg tror i alle fall han ligger. Gjør han ikke? Jo da. Spretten fyr. Se på det her. Ok. Så han kommer der. Vi blokkerer enda. Og så klarer vi å drepe han med å sparke han. Han er 50 helse. Da tar vi heller den. Oi! Hva var de? Some deserters, I'll bet. Bandits. But why would bandits set up an ambush so far from roads and towns? Oh, cowards and outlaws naturally scurry to remote places like this. Huh. Okay. Well, det var... Oi, shit. Jeg er vant til at når man liksom skal zoome ut, så bruker man musehjulet. Og ikke liksom høyre musetast. Så derfor, hver gang jeg prøver å zoome inn og ut, så kommer jeg tilbake hit. ja. Jeg hørte i alle fall hei, så enten er du glømsk, eller så er jeg gal, eller begge deler. Jeg tror jeg er glømsk, og du er gal, så... Ja. Jeg tror vi finner flere banditter her, da. Det er litt sånn morsom, sånn game mechanic, vil jeg si. Ok, så her er en standing stone. Vi kom derifra, ja, ikke sant? Så vil jeg tro at vi går videre her borti. Eller... Her er det masse skodd. Jeg liker ikke skodd. Wait. Oh! I heard something. If we run into any more trouble, you just stay back, you hear? And let me handle it. Look, there are some of those tall weeds growing over there. That's a good hiding place for you. Det var lurt. Get yourself killed, right? Ah, these are just bandits. They'll fold quickly. Okay, jeg har funnet banditter. Kill the bandits. The witch will heal you. Okay, det er heks her. Kan jeg liksom ta en sånn sneak attack da? For så vidt, jeg er vel ikke. Jeg er ikke en sneaky person. Hva er liksom den beste vinkelen her? Her kanskje? Ok, først. Han angrep meg såpass fort. Greit. Vi blokkerer tullingen, og så tar vi en kliv i tilfelle noen av de andre har kommet nærmere. Se der, ja! Oh my god. Han er nesten død. Han har full helse. Han er steindød. Så det er jo fint. så jeg tror vi... Oh, der kommer det nå. Han er nært også. Jeg tror vi rekker å ta her. Jeg hørte en plingelyd. Okay, så jeg tror jeg må hoppe. Whiptail donert 90 kroner. Tusen hjertelig takk, Whiptail. Så hyggelig å se deg her. Det er lenge siden sist.
han har bue. Det liker jeg ikke. Ok, vi tar en blokk, men... Skal vi blokke den? Jeg hadde veldig lyst til å ta en kliv, men det kan jeg ikke. Skal jeg dø? Vi skal ikke ta en kliv her. Vi kan ikke blokkere her. Men den blokken var for tidlig. Eller? Vi må blokkere der. Eller kan vi? For vi trenger ikke å vente her. Vi kan... For vi bør drepe han ganske kjapt. Med tanke på at han er en bueskytter, jeg liker ikke å slåss mot bueskyttere når jeg bare er melee, liksom. Hvis jeg tar et earthquake her, prøvde det i sted. Men hvordan gikk det for dem? De mestet en god del, men jeg mestet mer. Hvis jeg flytter meg et hakk. Jeg kan faktisk sneak. Hvordan får jeg han til å gå bare sånn en, for jeg vil ikke ta to? Kanskje det ikke var så dumt? Men jeg mestet en del der da. For det var den tar... Vent. To heartbeats? Den tar tre. La oss fjerne den. Der bommet han. Der kommer de ganske nært. Hvis jeg tar... Det meste en del skade der også. Dette er veldig sånn her... En uvant måte å... angripe på, fordi at... Jeg kan ta der og så blokkere. På å ta earthquake. Det var kanskje lurt. Jeg hørte også en plingelyd. Jeg skal prøve å angripe han som ligger på bakken etterpå. Jeg vil bare se. Zeldan følger meg. Tusen hjertelig takk. Velkommen skal du ha. Jeg tror ikke jeg har sett deg her heller tidligere. Håper du har en fin kveld. La oss prøve å angripe han med øksa våre. Ok. Jeg tror ikke han er helt død nå. Er han det? Jeg klarer ikke å se helse her, så han tok... Nei, der. Han er død. Han har 50 igjen. Kan vi bare angrepe han igjen? Ok, der blir vi angrepet. Så vi blokkerer her. Og så skal vi prøve en kliv. Ok, vi tok mye skade der, det likte jeg ikke. For vi kan ikke blokkere der. Men hva om vi angriper han? For det var han som... Ok, det var for tidlig. Ok, om vi kutter ut den, og så tar vi kliv med en gang. Ok. Han... gjorde at jeg ikke fikk til å angripe. Kanskje hvis jeg tar og kaster oil barrel på et campfire. Blir den å eksplodere da? Jeg er litt usikker. Hvordan skal vi gjøre det her da? For at...
Her blir vi å ta skade. Jeg kan jo flytte på meg. Oi, shit. Jeg hulka. Jeg kan gå bort han. Tingen er at jeg liker ikke bueskytteren. Jeg har lyst til å drepe han så fort som mulig. Men hvis vi flytter oss, rekker vi å angripe han først? Nei, det gjør vi ikke. Men hvis vi bør flytte oss et lite steg, så angriper han. Da mister vi nesten all helsa vår, ja. Ok. Vi kan gå bakover og så angripe han. Så får vi ikke lov... Ok. Nei, det var dumt, tror jeg. Men hvis vi går tilbake og så blokker... Det liker jeg. Jeg liker det. Hvis vi da tar en kliv... Da er han død. Han har 80. Så kommer en her som har 6. Ok. Hva skjer hvis de nå går på? Der kommer han. Han blir angrep. Ok, så her kan vi blokke her. Bang. Og så prøver vi et earthquake. Er han død? Han har 6 nå. Han har også 6. Nei! Og det var han som hadde... 8, ok. Nå blir han og angrep. Der. Så vi tar en blokk der. Og så tror jeg vi tar en kul på han. Nå tror jeg vi må blokkere. Der døde vi. Greit. La oss ikke dø. Blokker begge to. Og så tar vi en kliv. For da er det bare en igjen av dem. Skal vi se det igjen. Oi! Vent! Død! Her nå? Ja. Little band of cutthroats these with their sorry camp. But I think I know why they were here. Same reason as we are. Looking for the healer. Too late for them. Not for you. Let's keep going. Vel, det er litt for sent for dem, det er sant. Jeg tror ikke en healer liksom kan fikse dem. Ok. La oss gå og se her. Er det noe vi kan? Vent. Tok vi skade? Jeg gikk kanskje over bålet, gjorde jeg ikke det? Vi har en basket. Barrel. Hurra! Vi får bare gå videre her, da. Det var jo en fin liten camp de hadde. Tror ikke vi kan gå videre her bort igjennom. Vi kommer oss ikke over vannet, gjør vi det? Njet! Det gjør vi ikke. Hvor i alle dager her, kanskje vi skal? Nei, det var her vi kom ifra. Prøv å ikke gå i bålet. Vi kan ikke gå videre her. Hvor i alle dager skal vi hen nå? Vi kan gå videre her bort igjennom.
This is a good secluded spot. Maybe I can rest here a little. I'm sorry, Kipuna. We can't stop. We need to find the healer. Don't fool yourself. I only came here to die. Oh, it's over. Kipuna. That's enough. Enough rest and defeat is nonsense. March. Jeg liker han Toppi. Du løper over bålet som en tulling, Hilde. Vel, jeg er en tulling. Hva har du forventet? Her er en annen standing stone, sant? Jeg har ikke liksom sprunget rundt i ring. Hold on. I've got to catch my breath. Yeah, all right, but not for long. So much fog. Yep. That must be why they named it Broomhead. And the sun's going down. Broomhead? Har det noe med tåke å gjøre? Broomhead? Jeg vet ikke helt. Jeg ikke så up to date på liksom finsk språk og folklore eller noen ting egentlig. Ja, oh, vi kom frem. Don't go near those lights. No, I don't think they're dangerous. What are they? Let's find out. Jeg føler at det et puzzle. Gain access to the doorway. There are now two timelines on screen. Oh nei, det blir bare mer og mer komplisert. One for each character. You can click anywhere on either timeline to select a specific heartbeat and a specific character. You must select actions separately for each character, but they can both execute their actions simultaneously. To access the aura actions, first select one character and either a single action or a series of them. Then rewind, select the other character and assign actions to the second character. Okay. Greit. Hilde liker Bård. Det helt sant. Ok, så nå vi... Ok, så... Hvis du går på den... Look! The stairs rose part way! With more of them, we could get to the door. Yeah, but why? There's something about that door. Let's be ready when the light hits. Ok, så hvis vi nå spoler tilbake. Ta Kipuna på den stein. Skjedde det noe når hun... Ok. Så hvis vi da canceler hennes... Ok, så den og der, hvis vi får ho... For på den steinen da så det ut som at den her ikke for like høyt opp. For hvis ho nå går av den steinen... Bak igjen. For det... Vent. Vi stopper Kipuna igjen. For nå peker det litt sånn piler på alle sammen. Når han står der... Så er det ikke noe lys. Men hvis vi da får Kipuna til å gå på den... Ok, greit. Ikke noe lys. Vi vet jo ikke engang... Men den her færer jo opp noe da. Så prøv å færre på den. Spørsmålet er jo om de må stå samtidig på steinene, eller om det er noe at...
Hva skjer det som hvis vi sender henne dit? Another step. That's good. Let's continue. Okay. Hvis jeg da sender Kipuna dit? Skjedde ingenting. For tingen er jo at de må sikkert begge to flytte på seg. Så hvis hun er ferdig, og Topi er ferdig, skjer det ingenting. Hvis vi sender Topi dit i stedet, de to analyser. Ok, Topi går dit. Jeg er litt usikker på om vi skal ta det derifra. Og så kan vi ta ho. Står de jo begge to på den der, da? Er det at de må være samtidig? Kanskje kun Topi er tung nok til å stå på steinene? Men på den første tingen så skjedde jo noe når hun for på en av steinene. At han må ta alle. Men da har jo hun vært helt poengløs her. Men jeg kan jo prøve å sende Topi hit bort. Nå går de begge to på stein. Det var jo koselig. For kanskje må de stå på dem når det blir kvitt på dem. Om vi setter Kipuna rett opp med der. Og så tar vi han Topi. Stopper han der. Når er det de lyser da? Der. Så hvis han går på den. Hun går på den. Der. Det var sånn det var. The path to the doorway is complete. That's where we should go, right? Yes. Let's go. Okay. Oh, vi kan styre begge to nå. Jeg liker han Topi best, altså. Jeg styrer han. I'm sorry. I thought I could, but I... Jo da. I can't go on anymore. Everything's going dark. Du klarer deg. I don't, Something is really happening, though. Kan vi bare... Så, hun springer nå videre. Oh, shit. Hei! Åh, den healer. Ok. Han har en fugger på. Hei! Help! She needs help. Did the gateway toy with you on the way? Well, yeah, yeah, we got through the gate. Look, she's badly hurt. We need your help. You did before and got it. You'll have it again. I don't understand any of this. But she's dying. Please, help. She's being born. A painful thing. Come in. We'll help deliver her. Hmm. Ok. Tre nye abilities for Kipuna. Kast fireball. Oh. Kast flaming weapon. Ok, så da kommer en chant. Hans våpen langsom.
Warm the target and possibly set it on fire. Det hørtes også litt koselig ut. Fireball er også litt fint. Flaming weapon. Da blir han. Cast spark. Det ser også litt ut som at de kanskje rømmer når de tar fyr. Hva som skjer hvis man skyter den? Det ser ut som han rømmer da. Jeg liker kanskje fireball best. Så ja. Oh, han også! Ok, jeg skal upgrade. Wide block har kanskje vært greit. Vi hadde litt problemer med at vi ikke fikk til... Eller hadde vi egentlig det, jeg tenker meg om. Når vi var i den der campen i sted. Jeg er litt usikker egentlig på hva jeg vil ha. Fordi at jeg tenker litt på Greater Earthquake. Fordi at akkurat nå så gir den ikke noe skade. Og det er litt irriterende, det er bare å dytte den bort, liksom. Den får mer cooldown, da. Men det er bedre enn knockback, større radius, og det er damage. Vi kan nå oppgradere kick, men jeg bruker ikke kick så veldig mye, egentlig. Men jeg likte Earthquake. Prøv å tenke wide block. Og det vises jo ikke så godt på det her da, men du blokkerer liksom mye mer da. Ok, block eller Earthquake? Weak in armor, sier Sanus Trøyfull. Jeg synes den er litt kjedelig. Fordi den ikke skader dem. Jeg vet ikke, får de, de får kanskje litt knockback. 0,2 i knockback. Det er litt kjedelig. For jeg liker min-max karakterer. Men jeg tenker block eller earthquake. Dere får bestemme i chatten. Så kan jeg drekke litt imens. Sadness joyful da. Du velger alle dem som jeg ikke har nevnt. Battlecry kan være litt grei, men siden han er min melee-person, så vil han oftere være nærmere fiendene. Og da føler jeg at det er dumt med liksom sånn moralgreier og sånn på han. På et vis, for jeg tror ikke jeg blir å bruke det. Whiptail Worms er weak in armor. Det er ikke et alternativ! Jeg vil ikke ha den, ok? Greit. Men Tedro sier blokk. Så da fikk Tedro bestemme. Ja. Jeg tenker vi må nesten ta en til. Vi rekker det. Jeg har en avtale klokka 9. Så jeg tenker at 8:30 så er jeg vel ferdig å streame. Men det virker sånn, i alle fall de to første kapitlene har vært rundt en halvtime hver. Ja, sant det, vi... Svakere armor er like mer skade vel? Jo da, jeg vet det. Men da må jeg først gjøre det, og så angripe dem. Så jeg vet ikke. Skal vi se. Jeg tar wide block i alle fall. Det er det jeg var mest sugen på. Og dessuten var Tedro enig med meg, så han vet best. When we found the gate to the hidden side, I was already about to collapse.
and I wasn't sure if it was a figment of my desperate imagination, but real it was. And through it we went, and I found myself somewhere else entirely. Oh, vad fina blomster. What's happening? Where am I? In the right place. Finally. It was a near thing. But you're here now. Am I dead? No, little human. No, indeed. Though you are hurt, it's true. She will guide you to health. See? I understand. I'm dreaming. Yes. None of this is real. No, little spark. All of it is. Come, wade deeper now. To heal you, we must struggle. Northlanders! They followed me here. In a way, they are shadows of your fear and hurt. Hmm. To heal yourself, you must overcome them. They're too strong, too horrible. Look at their weapons. Try to taste the power pulsing in you. That strange force that vibrates and itches and claws to get out. Open up to it. How does it feel? It feels hot. Yes, let it out. Let the flame out. Shoot a spark or a fireball at enemy soldiers. Okay. Så hon har vanlig attack. Strike an enemy while simultaneously sprinting backwards. Springing backwards. Så du slår og hopper bak. Okay, great. Cast spark. Cast fireball. Cast flaming weapon. Vent. Ja, vi kunne oppgradere dem her, kunne vi ikke det, siste gang. Jeg vet ikke helt. Dodge. Wait. Stop. Trance. Ok, skal vi prøve fireball? Det høres morsomast ut. I burnt them! Hurra! My kippuna, that's all it took. Come, let us wade yet further. Woo! Ah, okay. Oh, vi ska... Bit fort. What's this? I've never seen a door like that before. Neither have I. But it is no figment, that is certain. The force of the shard wishes to show this to you. Yes, yes, you're right. Mm. Use. The door won't open yet. I need to find the power conduits and light them up first. Light pillars, okay. Behold that pillar. Inside it lies a bud of searing light waiting to bloom if you but call it forth. Call it forth? How? Like calls to like. Use the flame, of course. Use the flame. Tror du spark er bra nok, eller må vi ha en fireball? Prøv en fireball. Den er morsomast uansett. The power flows! But it's not enough yet. This is only one pillar of two, and both must be lit. Lead the way, my golden bird. Okay. Kan jeg ha det her? Fuel can. La oss plukke opp dem. De er sikkert veldig greie å ha. Er det noe oppe her? Hvor er neste da? Er den borti her en plass, tror jeg? Ja. That rock didn't rise. It opens another path. Ja, ups. Jeg hopper over litt. It, before, greit. La oss gå den veien. There's more danger this way. I know it. Do we have to go? En fyr der. This way, my Ember. The Northlanders have brought their filth here. It's an oil barrel. And spilled oil all around. Verily.
It would take little enough for all this to go up in flames. And there, in the center, what you seek. Another light pillar. And this, too, is surrounded by Northlanders. Okay, om vi liksom bara... Okay, han är akkurat utför vår räckvidd. Okej, vi bommar lite. La oss. Wee! Så bara tursler vi runt här. Fyr. Jeg så ikke deg. La oss gå litt tilbake, for vi står nesten i ilden. Så for så vidt, vi må uansett kaste ild på den. La oss avbryte denne actionen i alle fall, og så går vi hit bort. Klarer vi å... Nei, vi klarer ikke å skyte så langt. Ok, greit. Vi får vente litt. Ok, så nå bør det være trygt å gå. Hvis vi står her... Ok. Er det flere folk her bort på der? Jeg vet ikke. Jeg har litt lyst til å liksom sette all der oljen her i fyr og flamme, bare for å se. Rart det ikke sprer seg mer, da. Men ja. Vi har gjort det vi skal. Så da kan vi ferdig. Jeg got it. The door's opening. Fancy. Leave the dream. You've done well, my brave little fox. Do you feel hurt? Not much. Your spirit is healed, and your body will follow soon. You're ready for the waking world again. But what about the shard? It's still there, in my chest. Yes. We'll talk more in my hut. Okay. Hva er det med deg og brenn deg i dag? Nei, se, det tror jeg tedro. Vi gjorde det her på 8 minutter. Tror dere vi klarer neste på 25? When I woke up from the first... Hørte jeg en katt? When I woke up from the first crazy dream, I was shocked that I wasn't in my own bed. That it had all happened. Ja, ok, greit. Hvorfor resta alt? Og er det en katt her? Jeg tror ikke det. Det er en katt her! It hurts! Shush, little one. Nothing to be done about it now. Get up. I can't. I'm too badly hurt. What are you afraid of? What? Are you the healer of Broomhead? Go on and stand up. I've closed your wound with my needle and thread. And if the stitches should tear and your blood come gushing out again, what danger there? Just take a step backward. You know you always can. Wait. You were in my dream. That is so. Now stand up. Thank you. Oh, I'm sorry. I have nothing to repay you with. My orchid bud. You know well, my gifts are mine to give. I, healer,
I'm forever grateful. I'll remember this always. Those are words to speak under waning moons, words for a swallow in autumn. But here we can have summer always, a full moon every night. Well, it's daytime now. I think I'm ready to step outside. Hvor katten hen? For jeg hører en katt. Jeg ser ikke noe sånn katt. Jeg ser han kompisen min da. Hitt oppi. Miau. She managed to patch you up, despite that thing still in your chest. So, you good to sail? We can leave for Kalevala? I don't know if we can even leave this place without her help. But we've got to warn them that the Northlanders are on the march. Warn the Kalevalans, I mean. It's only us. Nobody else survived to alert them. Ah, yes. You're right. I'll talk to her. Kipuna, join me at my fire. Oh, fire? Er den katt her? I think we should go. I'm too grateful for words, but my protector's growing restless because we're in a hurry, and I don't really know how long we've been here. Here on the hidden side, my blossom, time cannot grasp and strangle us as it will in the world outside, though it may pinch, and what grows here is concealed well. So this place is, safe? From cruel and stumbling men, yes. But my little home, too, is beset with trouble. What kind of trouble? Come, my spark. You'll get a chance to shine. Okay. Er katten din her, da? What are these little pieces of wood? Can you hear it? The flame. Hear a flame? Yes. The wood is dry as a bone. Inside all things, there wakes a little dark ember, the sweet marrow. If you let your own fire speak to it, it will come to life in glory. I don't know if I... Kipuna, my blossom, don't dissemble. The shard has given the secret flame to you, and you have learned in dreaming how to call it forth. It will be no strain to let it roar. Okay. Hvor katten han? Jeg hører kattepussa. Yes. Jeg ser ingen kattepussa. You gave her a magic instrument that blasts fire? That's irresponsible. Quiet, man, when you see sorcery afoot. Oh, good. The fire just came out of me. Oh, wait, are we still in the dream world? No, Blossom, though we are far from the real world as well. The power is in you. The gift of the shard that I helped to bring to light in the dream. But she's just a girl. She hasn't been trained in magic. Right, Kipuna? She needs no training. Her power is the fruit of her fusion with the shard. Now, quiet. But how did I do that? Hvordan du gjorde det? That's for sure. I've hung these wards on the trees to keep my little house unsullied by Razziks. By what? Razziks. What did she say? Razziks. Spirits of despair and shadow from the Northland Mires. Evil spirits. Oi, jeg tror jeg fell knapp. They can't be harmed by steel alone, but fire will burn them. You want me to go out there and burn these Razziks? Yes. Their darkness and terror will help you open up. And let your fire out. Razziks? Tror om det liksom noen som Jeg tenkte om det var noen sånne finsk folklore-greier, men... jeg vet ikke. Look at that! What a scarecrow! That's one of them, a Razzik. Use fire to kill it. Kill it with fire!
Warm. Ok. Det er flere av dem. Jeg vet ikke helt hva en Topi skal gjøre. For å være helt ærlig. Vi kan... Jeg tror også han Topi må gjøre noe her også. Ok, han tok skade der. Så hvis han stopper der og tar og blokkerer... Vent. Han tar skade der også. Men han blokkerer. Han drept den ene. Eller var det hun som drept den? Vent. Så vi prøver der. Og så blokk. Der. Greit. Keep unna. Cast flame weapon. Hun kan også... Melee. Skal vi prøve å ta... Ok, det var ikke lurt. La oss... Kan du blokkere? Hun kan dodge. Og så tar vi Kip... Nei, Topi, mener jeg. Zoomer tilbake igjen. Zoomer. Vent, blokkerte ikke du der? Ok, jeg forvirrer meg selv litt. Sånn, blokker. Og så... Vent, den er død. Ja, da kan vi bare ta den. Hvordan tok jeg skade der? Angrep han meg? Ok, jeg er for treg. Men han... Topi, han angrep allerede der. Skade der, men gjorde den det? Hva kan jeg... For jeg kan ikke blokkere... Der tar jeg skade. Der kan jeg blokkere. Han sneik seg unna, så dere det? Kan vi ta en earthquake? Han lurte seg unna da. Han kan bare bli skadet to ild. Sant. Ok, men han kan likevel ta en earthquake. Og så kan hun kippe unna. Hvis vi går en tilbake, hun kan ta den. For da tar den skade. Ser dere hvor flink jeg er? Det var ikke for at jeg så at Unsaid & Strayful minnet meg på det med flamma og sånn der. Jeg lover. Så da ramlet den, og hun kan enda ikke gjøre noe flammerelatert. Der. Den er oppe og går da, så vi får se. Ok, den kommer dit. Der er den da. Vent, hva... Der... Nei. Der. Spørsmålet er om han tar fyr. Tydeligvis ikke. Hallo, Tristan! Velkommen! But I'm afraid I almost started a forest fire. You did well. The shrubs and meadows here will grow back. They have all the time outside the world.
Oh, I've never seen monsters like that before. I'm afraid there are a few more down the path that leads to my sauna. Well, I'll try not to burn that down. Don't hold back. If you make a mistake, just go back, as you now know how. Woohoo! Kill the rest of the rustic at the sauna. Ooh, sauna. Kom, rustic, rustic. Jo, så søt dere. Ok, så den vil komme cirka dit. Ok. Skal vi heller ta... Det var mye bedre. Mm-hmm. Og så tar vi flammegreier på han. For da kan Topi faktisk gjøre noe. Og så kan hun ta... Ok, det var... Nei, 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 nei. Toling. For den er to, så en, to. For den... For det virker som at den liksom går på bakken. Så vi tar den. Der, den tar noe skade. Så kan vi gå og ta en Topi. Det er ikke noe vits egentlig med den akkurat nå. Eller hun er død. Ho! Ok, hvis vi hopper over til ho. Hvis... Nei, hun kan ikke blokkere. Hun kan! Derimot. Dodge. Der. Og så tilbake til Topi. Topi. For nå er den på vei til å angripe han, så jeg tror han må blokkere der, ja. Og så... Bang! Han har enda flammegreier. Ho! Hvordan ser vi hvor lenge dere flamme... Ok, flammegreier hans ferder, men han må også blokkere nå. Sånn. Og så må Kipuna gjøre den. Nå kommer den dit. Rett. Du dodger den veien. Det blir greit. Topi. Klarer du å slå han? Er han død? Hvis vi stopper det han gjorde... For at hun får sånn. Ok, out of range, selvfølgelig. Hva monsteret gjør nå? Han kommer der igjen. Der. Kippen av. Oh, illball. Jeg liker illballer. Han får sånn, og så sånn. Men det er jo alt, hva jeg holder på med. Sånn. Noob-hilde. Ok, alt for fort. Du må vente sånn. Og så. Bang. My hideout is free again of the Razik stone. Woohoo! I'm happy I could help. To begin, at least a little, to pay you back. That it was. You're ready now, Robin Redbreast, to fly. What do you mean? Can I fly too? I think she means that... Go now, right? That is so. The kindly wind has blown your fireweed to my pier,
and I've asked her to carry you away. Oh, well, that's, let's go. Thank you, Mom. Ja. Hvem av deg og Bjørn startet den ur-greia? Jeg tror det var meg. Selvfølgelig var det meg. Fordi at jeg har hatt kallenavnet Hildur siden jeg var sånn der 8-9, eller noe i den duren. Og når jeg da har vært med i Sioko, så var det så veldig mange som gjorde narr til meg og begynte med dere ur bak alle ord. Så basically var det egentlig ikke meg, men det var jo på grunn av kallenavnet mitt. Jeg vet ikke helt. Jeg vet ikke helt. Jeg vil kanskje si at det var meg, men ja. Jeg vet ikke helt om det har vært savet her. Eller om vi liksom må videre. Før det blir savet. Her er det en trapp. Det er et lite hus her. Hvordan? Jeg får inn i et tre. Hva er det her? Du tok det mat? Hva er det du gjorde? Han ble healet i alle fall, eller noe sånt. Ups. Er det noe vi kan gjøre inni her? Nei. Men... Hvor vi skal hen? Har jeg gått feil vei? For her er den... Der! Det er en sånn marker der, ser dere det? Greit. Jeg fant båten! Men altså, jeg vet ikke om å si... Om det var jeg som startet med å si ur bak ord, sant? Ikke liksom navnet mitt, det vet jeg. Vel, det var egentlig ikke jeg heller, det var søstra mi. Men, You're mostly of the mortal world, and that's the way of it. You're ready when the time comes, and not when you thought you would be. But don't fret, my blossom. Take my candle, and remember me by it. Thank you. Yes, I'm ready. Hva en kentele for noe? Jeg trykker feil knapp. Det var nok urmakeren som la ur bak alle ord. Jeg vet ikke, jeg tror at det var kanskje ikke jeg som startet å si ur bak, liksom hei ur og sånn. Men... Jeg vet ikke. Ok, upgrade a skill. Det var flere av dere som ville ha weaken armor. Skal vi ta det? For vi kan ordne greater earthquake, det tenkte jeg på i sted. Men jeg tror vi tar weaken armor, ettersom det var i alle fall to i chatten som ville ha det. Ok, så Topi har dødd to gang, Kipen har dødd to gang. Denne runden brukte vi 19,24 minutter på. Vi drepte alle fiendene. 5 minutter av spilletiden gikk inn i transe-stadiet våres, så vi har fekulert mye med frem og tilbake og sånn der. Men... Ja. Så jeg vet ikke, jeg tar bare continue sånn at jeg er sikker på at det er lagret. Ja. For her vil jo... Dette er jo et nytt level, liksom. Hey, what's going on, Kipuna? We ran into something. I know. That's what I came down to tell you. The boat's stuck. Okay. I don't like this. You didn't see anything out there. No, secret bower. Just an abandoned log driving site. Whoever's inside that tub, leave all your valuables inside and we'll let you go unharmed.
We're relieving you of the boat. Oh no, more bandits. We need to bar the hatch. We can't hold up like a pair of badgers. Don't you fret, just stay here, out of sight, and I'll go teach those curs a lesson. You just told me we can't hide in the boat. Don't leave me here alone. What if we just ran away? We've got you surrounded. With plenty of crossbow bolts to go around if you try anything. We're not giving up this boat. If you won't hide in here, then, just stay close. Try to use that fire magic. Maybe it'll scare them. But run if they get near you, and dodge if you see them pointing their crossbows your way. Right. All right. They won't be expecting an attack like that. Out you come now! I'm giving you to the count of five, and then we shoot! Huh. Okay. Jag går ut ifrån att jag säger vad här. Det var rätt. Jag likte faktiskt. Jag var lite skeptisk för jag trodde det skulle vara väldigt vanskligt liksom när det kom på uppsatte. Men det var lite prövning och feling, men det var lite så morsamt på ett vis. Jag trodde det skulle slita verkligen. Att jag skulle vara för dum för att spela här. Så det är ju positivt. Jag lurer faktiskt på om jag har lust att streama det igen. Men jeg vet ikke helt når. Men nå har jeg huset for meg selv, så jeg litt mer fri til å gjøre ting når jeg vil. Men det skal være sånn, sånn. Ja, ok, greit. Jeg lurte på om det var et høl i kjolen. Det har vært spennende, Tedro. Jeg vet. Jeg syntes det var spennende. Men jeg har en halvtime igjen til neste avtale, og jeg bør äta lite och sånt, för jag tror den avtalen kanske blir på sån här 3 timmar eller något, så grejt att få kvilt stammen lite och få i sig något mat. Ja. Jag likte spela väldigt gott. Jag vill också säga tusen tack till er som har följt mig idag. Tusen tack till, jag tänkte säga er som donerat, men det var väl bara Whiptail, var det ikke det? Ja. Men det var flere nye følgere, og det synes jeg skitartig. Jeg vet ikke om det fordi at folk har mindre å gjøre, eller om det var på grunn av spillet her, eller at jeg har reklamert som en som en markedsføringsekspert, for å si det på en fin måte. som gjorde det, men det er alltid artig, og tusen takk til Sadness Joyful fordi at du hostet streamen min, og tusen takk til dere som har vært med i chatten. Ja. Ha det bra, Tedro, kos deg, kobber på lys på traktoren til broren din, det er jo fint. Avtalen jeg har om en halvtime er en skriveavtale. Jeg er med i en digital skrivegruppe. Så tidligere så har vi møttes klokka 1 på dagtida. Men det passet veldig dårlig for dem som bodde i Amerika, fordi at da måtte de stige opp i 5-tida på morgenen for å skrive. Og det er litt for tidlig. Så vi har flyttet det litt da, sånn at det blir på kveldstid for oss som er her i Norge, men cirka 1 på dagen for dem i USA. Det er jo ganske greit. Så takk for streamen, og takk til dere som sponset spillet mitt, tenkte jeg å si. Mitt spill. Det er mitt nå. Og så ses vi i neste stream. Ha det bra!